fra gara. En gara. Amen. Oho! Nydelig, Krist. Så du det, eller? Venstre, men. Flashbang. Venstre. Siste er i bills. Deploying flashbang. Ave. Ikke aggro. Han pusher. Nice. Henter aven. Vil du ha Mats? Ja. Gjerne. Eller andre Mats. Det er egentlig et fett han har middag, så det samme. Middag, prio. Fy faen, det er skudd, ass.